Edvard Beyer skriver at Nora reiser seg da alt er brutt sammen, sterk og rank som aldri før, og tar følgene av sin nye forståelse. Hun er på vei til å bli seg selv, samtidig som hun peker foran mot en friere og sannere menneskelighet i et sunnere samfunn. Eller for å fortsette med våre egne stikkord, likestilling er det motsatte av maktbruk. Gjennom barndom og oppvekst er Nora blitt et helt annet slags menneske enn Hjørdis og Brandt. Slik skildrer Ibsen hustruens opprør mot ektemannens selvgodhet. Jeg levde av å gjøre kunster for deg, Thorvald. Du ville jo ha det sånn. Du og pappa har øvet stor synd imot meg. Det er dere som er skyldige at det ikke er blitt noe av meg. Nora, hvor du er urimelig og utakknemlig. Ja, har du ikke vært lykkelig her? Nei, det har jeg aldri vært. Jeg har trodd jeg har vært det, men jeg har aldri vært det. Ikke lykkelig? Nei, bare lystig. Jeg har alltid vært så snill mot meg, Thorvald, men hjemmet vårt har ikke vært annet enn en lekestue. Her har jeg vært din dukkekone, som jeg hjemme var pappas dukkebarn, og barna, de har igjen vært mine dukker. Jeg synes det var morsomt når du tok og lekte med meg, som de synes det var morsomt når jeg lekte med dem. Det har vært vårt ekteskap, Thorvald. Jo, det er noe sant i det du sier, så overdrevet og overspent jeg er, men nå skal det bli annerledes, Nora. Lekens tid skal være forbi, nå begynner oppdragelsen. Oppdragelsen? Av hvem? Meg eller barna? Både av deg og barna, min elskede Nora. Thorvald, du er ikke mann for å oppdra meg til en riktig kone for deg. Og det sier du. Og jeg, Oles, er jeg forberedt til å oppdra barna. Ja, men Nora... Jo, vel, sa du det ikke selv for en stund siden? Den oppgaven turte du ikke betro meg. Det er oppgaven som jeg var, du må da ikke bry deg med det. Jo, det var meget riktig sagt av deg. Jeg makter ikke den oppgaven. Det er en annen oppgave jeg må løse først. Jeg må begynne å oppdra meg selv. Det er ikke du mann for å hjelpe meg med. Det må jeg være alene om. Og derfor reiser jeg fra deg nå. Hva var det du sa? Jeg må stå helt alene hvis jeg skal... Jeg finner rede på meg selv og alt omkring meg. Derfor kan jeg ikke bli hos deg lenger. Nora? Nora? Jeg vil herfra nå straks. Kristine tar nok imot meg for i natt. Ja, men du er avsindig. Du får ikke lov. Jeg forbyr deg det. Ikke nytt å forby meg nå herefter. Jeg tar med meg det som tilhører meg selv. Det vil jeg ikke ha noen ting, hverken nå eller senere. Dette er jo vanvidd. Det må dere se hjemme. Jeg mener til mitt gamle hjemsted. Der vil bli lettest for meg å komme inn i et eller annet. Men du forblindede, uerfarne skapning. Ja, jeg må se og få erfaring, Thorvald. Du vil forlate ditt hjem, din mann og dine barn og... Nora forlater mann og barn tredje juledag, samme dag som Ibsen selv forlot Skien og familien for godt. Hvor sentralt dette ibsenske tema er, viser ettertidens debatt. At Nora forlater sine barn for sin egen frigjørings skyld, var en umulighet i det borgerlige viktorianske samfunnet. Hvordan skal så den personen være som skal kunne passe inn i den rollen 1800-tallets industrikapitalisme trekker opp for kvinnene i overklassen? Hun skal være ærbart forførerisk som ung pike, vakker, velstelt og representativ som hustru. Hun skal fylle dagene med uvirksomhetens sosiale trivialiteter, såsom visitter og besøk hos sydamen. Hun skal beskyttes mot omverdenen av fedre og ektemenn, for knapt nok vise seg på gaten uten mannlige eskorte. Ja, hvordan må det menneske være skapt som kan leve et halvliv som dette, og være fornøyd med det? En dukke, følelsesmessig kastrert, uten underliv og hjerne, uten selvstendige tanker og nysgjerrighet på livet, passiv, slukket, uten fremdrift når det gjelder personlig utvikling og vekst, tilfreds med å være følelsesmessig, sosialt og økonomisk avhengig av menn.
Kvinnens frigjøring og ansvaret for barna er det sentrale tema i et dukkehjem. Da stykket kom ut i 1879, vakte det enorm oppmerksomhet. Ibsen ble hudflettet av kritikerne, og samtidig verdensberømt. De ledende kvinnelige skuespillere grep med begjærlighet Nora-rollen. Endelig var det kvinnenes tur.